I dette regnearket skal jeg vise hvordan funksjoner kan brukes i Excel. I kolonne B vises månedslønnene til de ansatte, og jeg ønsker å vise totalen i cellen B9. Dette kan gjøres ved bruk av en formel. Derfor må jeg klikke i cellen B9, så må jeg skrive er lik. Så klikker jeg på første cellen som jeg vil ta med, og deretter trykker jeg på pluss på tastaturet, neste cellen, og så pluss, og så videre. Og til slutt må jeg trykke på Enter. Dette kan gjøres enklere ved å bruke funksjonen Autosummer. Det skal jeg vise nå. Først klikker jeg i cellen B9, og så klikker jeg på knappen Autosummer som finnes på kategorien. Excel kommer med et forslag til cellene som skal tas med i beregningen, og i dette tilfellet er det helt riktig. Det betyr at jeg kan trykke på Enter med en gang. Jeg skal vise noen andre funksjoner i tillegg. I cellen E2 ønsker jeg å vise gjennomsnittlønn. Jeg klikker derfor på cellen E2, og så går jeg til pilen ved siden av Autosummer. Da får jeg flere funksjoner tilgjengelig, så kan jeg velge her gjennomsnitt. Her er forslaget helt feil. Jeg ser bort fra forslaget og drar over cellene som jeg vil regne med. Og så trykker jeg på Enter. Så skal jeg beregne den høyeste lønnen. Igjen går jeg til pilen ved siden av Autosummer, så velger jeg maks, og så drar jeg over cellene jeg vil regne med. Og jeg avslutter igjen med Enter. For å beregne den laveste lønnen går jeg igjen til pilen ved siden av Autosummer, så velger jeg min, og så markerer jeg cellene jeg vil regne med, og avslutter med Enter. Enkelt og greit.